poenger. 45 minutter. Det absolutt ikke hverdagskost, og så går den I goal. Fordundre meg, hva det som skjer her da? Det jo et tilbakespill som ender I kassa. Har du sett på maken? Det altså Erik Meldevel som spiller den ballen tilbake til keeper, og så går den altså da rett I goalen. Det noe av det rareste jeg har sett noen gang. Har altså vært med på mye, men dette går jo fordundre meg ikke an, så hvordan håndterer vi det da? Har du sett på ansiktsuttrykk? Dette noe av det merkeligste jeg har sett. Se her, det altså da en ball. Vi skal da spille ballen tilbake til Lillestrøms keeper Erik Mjelde. Etter situasjonen der borte. Spretter altså da ballen over Stefan Logi Magnusson. Og I goalen. Det klart mål mål, så det går ikke an å gjøre noe med det heller. Det voldsom uenighet her. Mellom Lechiewski og Kalvenes I hvert fall. Det klart det jo ikke Mjelde sin feil, for Mjelde spiller jo også bare den tilbake til keeper etter at Lillestrøm har spilt ballen ut. Skal jo bare levere ballen tilbake. Så spretter han altså rett I goalen, og så har vi 4-2. Denne fotballkampen her, den har jo altså da absolutt alt som velger man vel antagelig å gjøre en sånn variant hvor man bare slipper inn en Lillestrøm-scoring. Og lar da Bjørn Bergmann Sigurdarsson score. Ikke alle som helt med på at dette her var måten å gjøre det på, ser det ut som det ute. Men det er vel greit nok. Det vel greit nok, det må vi kunne si. Dermed får altså Bjørn Bergmann Sigurdarsson sitt tredje. Jeg tror aldri jeg har sett maken. Jeg har jo kommentert en del tippeliga-matcher, men dette her noe av det rareste jeg har sett på en fotballbane noen gang. Men det jo ingen grunn til å bli overrasket over noe som helst I dette oppgjøret her. Så ut som Lechiewski var helt med på å slippe inn den. Men ok, da vi I hvert fall der at det står 3-4. Litt komikveld må vi vel ha lov å si at de første 6,5 minuttene av den andre omgangen har vært.